اه الو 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 كم؟ Ja, han hadde nettopp en jævlig en sånn annen måte enn bil. Så han får øve her. Ja, det er ikke mye med det. Nei, det er ikke noe. Ok, ja. Ja, ja, han skal filme, så kan vi ikke vise deg som har på å filme enda.
Alltså, vad var det?